Nå skal vi gå igjennom audiogram og talebanan. Her ser vi et audiogram. Den viser frekvens øverst på x-aksen og lydstyrke til venstre på y-aksen. Og lydstyrke det måler vi i decibel, og frekvens måler vi i hertz. Lyden med lavest lydstyrke finner vi her på 0 decibel. Og det er den laveste lyden som er forventet at en person med normal hørsel skal kunne høre. Og lydstyrken øker nedover her, helt fram til 120 decibel. Det kan også være verdt å nevne at talet det ligger på omkring 60 decibel. Frekvens forteller oss hvor lys eller hvor mørk lyden er. Og her starter vi på 125 Hz, som er en mørk tone, også kalt basstone. Så ser vi at vi øker i frekvens bortover til høyre, altså lyser og lyser lyder, helt fram til 8000 Hz. Og de lyseste frekvensene de kaller vi for diskant. I audiogrammet legges resultatet fra en hørselstest. Og den vises som en kurve i audiogrammet. Og området mellom 0 til 20 decibel det definerer vi som normal hørsel. Og her ser vi en hørselskurve som viser nedsatt hørsel. Og dette hørselstapet er det vi kaller for et typisk aldersbetinget hørselstap, hvor det er nedsatt hørsel i diskantområdet, men noenlunde normale terskler i bassområdet. Når vi legger talespråklydene inn i audiogrammet, så får vi en figur som minner om en banan. Og det kaller vi for talebananen. En talebanan viser oss hvor de ulike talelydene er plassert i forhold til frekvens og styrke. Talebananen deler gjerne talespråket inn i fire hovedområder. Vi har grunntonen som forteller oss hvem som snakker, og menn har ofte en lavere grunntone enn kvinner og barn. Vi har vokaler som er lett å oppfatte, men som inneholder lite informasjon. Og så har vi stemte og ustemte konsonanter, som er ganske vanskelig å høre, men som er det meningsbærende i språket vårt. Hvis vi sammenligner talebananen med en hørselskurve, så vil det kunne gi oss et inntrykk av hva slags talespråklyder som kan være veldig vanskelig å oppfatte, eller helt umulig å oppfatte. Vi hører best de lydene som ligger under hørselskurven, og vi ser det at de ustemte konsonantene som inneholder mest informasjon, de ligger i det området som oftest blir rammet av hørselstap.